Jo, det er privilegiert. Jeg hadde håpet på å bli tatt ut på landslaget etter denne sesongen. Jeg følte at det gikk veldig bra, og jeg tror jeg kan utvikle meg veldig mye nå som jeg har kommet på landslaget og få matcha meg med andre skiløpere. Et av mine store mål er å være på landslaget. Det er jo det største, noe av det største du kan oppnå. Så det, både med støtteapparat og alt, så kan man bli en veldig bra skiløper på landslaget. Jeg forbinder det med at jeg har forventninger til meg selv. At jeg stiller høye krav til meg selv når det kommer til skirenn og trening. At jeg legger ned jobben som skal til for å oppnå de resultatene jeg vil når sesongen begynner. Daglig er det kanskje rundt 2 timer. Og så årlig har jeg et mål om å trene 650 timer i år. For min alder er det ganske mye, men det øker jo hvert år. Jeg har tenkt å flytte til Lillehammer etter sommeren, når jeg er ferdig på videregående. Og begynner med studier der. Så jeg skal prøve å ha en base der, men det blir jo mer på tur, og det blir ikke å være like mye hjemme som før. Så jeg kommer sikkert til å kjenne litt på det. Den som stiller høyest krav til meg er meg selv. Så jeg kjenner egentlig ikke så mye press utenifra, men det er jeg som stiller høyest krav. Så ja, det er egentlig, jeg kjenner ikke så veldig mye på det hittil. Jeg prøver å være litt aktiv, men jeg har vært litt dårlig i det siste. Men jeg prøver å legge ut type bilder som jeg synes er viktig å få med da, på mine sosiale medier. Jeg håper å utvikle meg og få bedre og bedre resultater. Så får tiden vise hvordan det går. Jeg håper at på Lillehammer VM 2021, at jeg skal klare å ta en medalje der, da. Det er målet. Forbildet mitt er Eirik By fra Oppegård, som også har vært veldig god. Så jeg kjenner han godt, så jeg vet hva han har lagt ned av trening og hva som skal til. Jeg kommer sikkert til å kjenne litt på det at jeg ikke bor hjemme lenger, og at jeg må klare meg mer på egen hånd. Men jeg håper det liksom går seg til. Men det blir sikkert uvant i starten. Ja, jeg har tenkt å leie en leilighet med en av lagkameratene mine, Thomas Oksvold. Så vi har tenkt å bo sammen nå. Så jeg tror sånn at vi får litt større plass enn bare en hybel. Jeg håper jo å få meg en ganske stor leilighet etter hvert. Så drømmen er selvfølgelig, og sånn som alle har da, å få størst bolig og et bra liv da, sånn at man kan leve godt, selvfølgelig. Jeg vil være nærme sentrum og marka, sånn at jeg har tilgang både til venner og at jeg kan være ute og trene. Fordi de fleste av vennene mine driver ikke med idrett, da, sånn at jeg kan møte de av og til også. For jeg bor både i Lillehammer og i Oslo. Sånn at man både kan ha en tilgang til marka, sånn at man får trent, og til venner og familie.